Til riving, skiving, maling og pressing. Til grunnutstyret kan man regne med rivjern, råkostkvern med forskjellige utskiftsbare skjærekniver og potetpresse. En presse for appelsiner og sitroner og andre frukter er også god å ha. Til tillaging, arbeidsboller i forskjellige størrelser, for eksempel 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er en fordel om noen av bollene har helkant og den nest største bollen har lokk, for eksempel til marinering og bløtlegging. En morter er ikke nødvendig, men den kan fort oppleves som uværlig. Til skjæring og hakking, skjærbrett i hardt tre, 50-70 cm, samt et eget lite brett til løk bør inngå i grunnstyret. Som tillegg bør man velge et lite skjærbrett i tre til brød, samt rangeringsbrett med mindre skjærbrett i tre til brød, samt rangeringsbrett med oppstramningskant og kopp. Rangeringsbrettet bør ikke være for lite. En størrelse på 50-70 cm er praktisk og passer også til store steker. Tilbake inn. Grunnutstyret bør inkludere noen av arbeidsbollene som er nevnt ovenfor. Kjevle av hardt, glatt materiale, ca. 30 cm lang, med løse håndtak, bakepensel, trinse og prøvepinne. Har man ikke elektrisk husholdningsmaskin? Bør bollen være godt avrundet i bunnen og ha hellet ut, eller kapt boller til helting, marinering og lignende bør ha rette sider. Bollene bør være så de er bunnen i sin stor bunnen at de bunn i bunnen at de står støtt. Plattboller er ofte utstyrt med gummi. Man gjør at bollen står rolig på benken. Men rar være, men skal stå rolig på benken. Rar være, men hvis bollen svinger skrål lett utover lettet vispeng og knaing. Bollen med lakk er praktisk en oppvaring av resten. Eller før bollen har markert katt øverst, som gir feste på bordet av plaster i aluminium eller plast. I tillegg vil man velge et mindre skjærbrett i tre til brød, samt rangeringsbrett med oppsamlingskant og kopp. Skjærbrett i hardt tre, 50-70 cm, samt et eget lite brett til løk bør inngå i grunnstyret. 50-70 cm, samt et eget lite brett til løk bør inngå i grunnstyret. Rangeringsbrettet bør ikke være for lite. En størrelse på 50-70 cm er praktisk og passer til alle store steker til bakking! Grunnstyret bør inkludere noen arbeidsboller som er nevnt utenfor. Kjevle! Glatt materiale og arbeidsbollene som brukes i tidsbygg og rølling bør være godt avgjørende.